Chengdu er hjembyen vår i Kina. Det er her vi åpnet studio, det er her vi har på en måte staff, familie, folk som jobber med og for oss. Så vi føler oss hjemme, og hver gang vi lander her så er det alltid en mer og mer varmere følelse for hver gang. Det er en digg følelse, ass. Okay. Jeg ser allerede Chengdu som hjemby, fordi vi har rutiner her, vi har studio her. Og det er bare stemningen i byen her er annerledes enn alle byer i Kina. Vi har den feteste, råeste studioen i hele Kina. Vi holder oss midt i et kjøpesenter, men det er hos oss det popper med masse mennesker. Jeg føler at uansett om du er en kunstner, DJ, danser, en som driver med maleri, drikke, fashion, hva enn du driver med, så føler jeg at det studiet gir deg ganske mye, fordi det er musikk, det er kunst, det er en vibe og en energi som har blitt skapt der på veldig kort tid, som gjør at du har bare lyst til å være der. Det som er fett er at hver eneste by vi dro til, så hadde vi workshops og auditions, men i Chengdu så hadde vi egentlig ikke så veldig mye peiling på hvor mange som hadde meldt seg på til når vi landet og fikk vite om at det var alt for mange som hadde meldt seg på. Så det endte opp med at vi måtte leie et sted for å holde workshop, som er ganske ironisk nå som vi nettopp har fått oss et nytt studio. Vil du gå med deg, eller? Nei, jeg vil introduce dere bare en sekund. Dajaha! Dagen etter så hadde Nasti bursdag, så vi bare bestemte oss for å overraske ham der og da foran alle. Det er viktig, med glede. Et av de feteste stedene i Chengdu er noe som heter Leshan Buddha, og det er ca. 2-3 timer unna. Det er basically et svært område på en svær cave, bare stappefullt med masse Buddha-statuer. Nå er vi 2 timer unna av Chengdu, og vi har kommet oss til et sted som heter Leshan Dawu, Big Buddha. Ja, Leshan Buddha. Det stedet her, allerede nå, så føler jeg energien. Det er masse sommerfugler her. Det er noe med det stedet. Man bør oppleve det stedet der. Det er hele viben der er bare helt fantastisk. Det er bare et spirituelt sted med masse buddhaer. Jeg føler de alle buddhaene her eksisterte før. De har bare formert seg til å bli steiner, føler jeg da. De ble til steiner, og så grodde det made in China på skuldrene. Store buddhaer, små buddhaer, karakterer. Du føler at du har kommet til et sted der det lever buddhaer.
statuer. Som du ser bak meg, så er den buddhaen her en av de største i hulene her. Og som jeg har skjønt, så er det King of Medicine. Så det vil si at den buddhaen står for det å kurere sykdom. Så en av de viktigste buddhaene for buddhistene. Så de ber for helbredelse og egentlig velsignelse for deres helse. Hovedstatuen i hele parken heter Leshan og er skulpturert eller bygd langs vannet. Jeg er litt usikker på, jeg vet ikke helt hvor stor den statuen er, men den var ganske stor. Det er en full scale av en full kropp. Hodet på den var ca. 6-7 meter. Resten, imagine yourself. Det sies at før i tiden, når båtene seilet inn mot Hadna, så var det slik at før de kom fram til den statuen her, så var det stor risk for at flere båter sank. Mens når de kom fram til statuen, så var det ingen båter som sank, så de mener at den statuen beskyttet dem. Og det tok dem 90 år å bygge den statuen. Etter en lang og slitsom turné, så kom vi fram til at vi måtte oppleve noe digg og bare koble oss av helt. Så vi ble spurt om vi ville dra til en nasjonalpark, som er ikke så veldig langt unna, men allikevel langt unna. Det tok ca. 7-8-9 timer å kjøre dit. Vi kjørte forbi muslimsk landsbyområde, og vi ville stoppe og se og føle. Vi er på vei til et sted som heter Chuchaco, og en time unna. Vi kjørte i 6 timer. Og på vei så så vi dette her. Kom vi fram til et muslimsk landsby, og her var det en svær moské som bare stakk ut av landsbyen med en svær gullkuppel. Se det. Så vi bestemmer oss for å ta en liten bønn når vi først er på reise. Noe av det feteste er at vi ble plukket opp av en lokal. Og hun plukket oss opp og kjørte oss inn i et område som er forbidden for turister. Det vil si kun venner og familie av de lokale får lov til å komme inn til den landsbyen. Så vi overnattet der, sov der, superkoselig. Og så stod vi opp dagen etter tidlig og bare utforsket hele parken. Nå er klokka 7 på morgenen, og vi ble servert dette her til frokost. Og den suppa her er fullt med masse ris. Ja, bra start på dagen. Bra start på dagen. Rar start på dagen, bra start på dagen. Noe av det minnte meg på norsk natur, men samtidig så var det en kinesisk touch i det hele. Jeg tenker på hvor langt unna vi er fra Norge, men hvor hjemme jeg føler meg i naturen her, fordi på grunn av likhetene, på grunn av at det er samme type trær og atmosfære, og det føles ut som vi er hjemme. Men det er vi ikke. Jeg tenkte veldig på det. Jeg synes det er veldig rart at jeg følte meg i Norge en periode der oppe. Men det også minnte meg på at det er jo samme jord. Nå som vi har vært i så mange byer i Kina, og bare måtte tåle skitten luft, så var det å komme til nasjonalparken stikk motsatt av alt vi har opplevd tidligere i Kina. Der var lufta klarere enn Norge, og vannet var klarere enn noen gang jeg har sett tidligere. Og det var basically som en drøm, ass. Akkurat nå så har vi hatt en jævlig fet dag. Boksekamp. Og vi har sett så mye fett. Ok, men da. Vi startet dagen med frokost i det rommet her, og vi ender dagen med middag. Ok, følg med hvor vi er da. Bare se. Yes. Hvor lenge tror du det der har vært? Ja, dette her er huset til en loco i det området her, og vanligvis er det ulovlig å være i den landsbyen. Så det er en ære å bare være i det huset.